Ola Norman. Yes. Gratulerer med vinst i, var det pluss 182? Yes, stemmer. Tusen takk. Føles rimelig godt, kan jeg tenke meg. Det gjør det. Absolutt. I know the feeling. Ja. Du sitter her og spiser litt. Ja, varmer opp til overall nå, så det blir spennende. Ja. Alt føltes bra? Alt føltes bra. Alt var on point, følte jeg, og så poseringene satt, og ja, følte det gikk bra. Ja, er det så veldig, veldig bra ut. Tusen takk. Du har konkurrert tidligere? Det har jeg. Det ble en andreplass på NM i fjor, og så har jeg fått førsteplass i Sandefjord og en tredjeplass på Oslo Grand Prix tidligere, og så førsteplass nå da, i NM. Ja, det må jo føles immere godt å ha det andreplass. Du var så nære i fjor, ikke sant? Ja. Det var bare noen poeng unna, så det føltes veldig godt. Ja. Vekten og formen og sånt i forhold til i fjor, føler du selv at du er bedre nå? Ja, mye bedre enn i fjor. Litt tightere og litt mer fylde. Ja. Tyngre eller? Ikke så veldig. 2 kilo tyngre bare. Så det, ja. Ja. Mm. Har du gjort noe annerledes på i selve oppkjøringen på dietten? Nei, egentlig ikke. Jeg har kjørt litt mindre cardio denne gangen. Men kjørte en hard uke nå den siste perioden. Med lite karb og alt mulig der. Så ja, det var hardt. En hard oppkjøring, men... Du har vært i kjelleren og kikket, ja? Ja. Det er bra. Det var veldig tungt. Setter du opp kost og sånt selv, eller har du noen som hjelper deg med det? Jeg har Roger som hjelper meg med det. Roger Holsæter. Ja. Så, ja. Hvordan er det å ha noen som ordner alltid for deg, at du slipper å styre med det selv? Det er veldig deilig, for da slipper jeg det å skulle tenke på alt det jeg skal spise og veie opp maten og sånt. Så han setter opp kostplanen veldig enkelt da, for meg. Så det passer deg bra, liksom? Ja. Hvor lavt har du ligget da på de laveste? Laveste tror jeg var 1300 kalorier. 1300? Ja. Hei! Det var på siste uka. Ja, da må du ha vært helt zombie. Ja, det var det. For du veier nærmere 90? 94. Nå. Og 1300 kalorier. Ja. En hel uke, ja. Ja. Å, satan. Jeg sa under... Eller hvor lang har hele dieten vært? Jeg tipper 2,5 måneder, cirka. Ok. Hvor mye har du gått ned da? Jeg har gått ned... Jeg gikk ned fra 107 kilo til ja, cirka 94. 10, ja, cirka 10 kilo. 10-12 kilo. Ja. Men da når du ikke lå på 1300, hvordan lå du an kalorimessig da? Da tror jeg vi la oss på 2003. Ja. Så var rundt der da, med litt... mer intensitet på treningen og på cardioen, da, så... Og hvordan var det å komme i form denne gangen i forhold til sist gang? Gikk det enklere, eller var det omtrent det samme? Ja, litt det samme. Litt tyngre, synes jeg. I hvert fall den siste perioden. Ja, det så det var jo det som var det tyngste, men... ja, det føltes greit nå inn mot NM, da. Ja. Og nå når du fikk førsteplassen i stadion, var det liksom... Det var verdt denne uka der. Ja, det var det. Absolutt. Og sen selve off-season og sånn, du har bare trent som vanlig, eller? Trent som vanlig, ja. Kjørt plan fra Roger og treningsplan, så det... Hvordan ser treningsopplegget ut? Er det hver muskelgruppe en gang i uke, eller kjører du flere ganger? Kjører flere ganger. Jeg vet ikke, husker ikke helt hvordan det går, men det er jo... Bryst og rygg da, som jeg legger mest press på, fordi det er det mine svakheter er da. Mm. Så det er jo der jeg jobber mest. Så 2 ganger i uka på det, og så har jeg bein 1 gang i uka, og så skuldre. Mm. Samtidig som bryst og rygg da. Så ja. Og nå er det overall? Mm, det er det. Nervøs eller? Ja, litt. Men veldig spent også. Jeg tror det blir veldig bra. Mm. Det skal bli veldig, veldig spennende å se. Mm. Planer sen fremover, har du lyst til å konkurrere allerede til våren igjen, om de nå blir noe da? Det er jeg litt usikker på, med tanke på at jeg har mye skole og eksamener og sånn som kommer nå nylig. Så vi får se. Jeg har lyst, men ja, vi får se. Gratulerer med vinsten. Jo, tusen takk. Og et stort lykke til. Takk.